President, først til representanten Nybakk, som må ha misforstått hvilke saker jeg har uttalt meg om før. Jeg har aldri uttalt meg om avkortingsproblematikken. Det viser jo nettopp hvilken forvirring som råder i representantens sinn. Det er riktig jeg har uttalt meg om andre forhold, blant annet ved registrering av aksjebeholdning som kan svinge i tid, og hvorvidt man skal rapportere inn selskapstilhørighet når man investerer i fond og så videre. Det er et helt annet spørsmål. Jeg forstår på representanten Holmås at han kunne tenke seg å gå lengre, men han støtter da, etter hva jeg forstår, undertegnet i at dette er dårlig utredet. Det er i hvert fall noe vi kan være enige om. Dessuten vil jeg si, president, at denne parallellføringen i argumentasjonen om at etterlønnen er en slags sosialhjelp, et slags hjelp til livsopphold, det fører jo på ville veier. Fordi det vil jo være det samme som å si at de tidlige reglene var en slags trygd. Det er det ikke. Det er en områingsperiode, nettopp fordi ikke alle representanter vet før valgnatten er over hvordan fremtiden blir, og det er nettopp for å gi en områingsperiode. Så derfor er det rimeligere å sammenligne dette med en lønn i oppsigelsestiden, hvor man vet at man skal avslutte arbeidsforhold, vet at det kommer en dato hvor man ikke lenger har inntekt eller lønn fra sin nåværende arbeidsgiver. Og er det noen som her i denne salen vil ta til ordet for at arbeidsgiver ikke skulle betale full lønn i oppsigelsestiden, fordi man var kjent med at arbeidstaker da også hadde noen leieinntekter eller renteinntekter? Jeg vil en gang til be presidentskapet om å tenke seg om før man blir nødt til å tenke seg om igjen i en annen sammenheng, i et annet storting.